helst. Vi har fått til å avduke dagens store skiltbegivenhet. Basse og Ulla, hjertelig velkommen frem til skiltet. Vi holder altså i snoren sammen og avduker hermed skiltet over Olsenbanden. Bravo! Og her står det altså Olsenbanden 1969-99, 14 filmkomedier fra Oslo med Arve Opsahl, parentes Egon, Sverre Holm, parentes Benny, Karsten Byring, parentes Kjell, og uforlignelige Aud Schønemann som Valborg, produsert av Teamfilm. Her ble alle bandens kupp planlagt i dette hus, dere! Applaus!